I dette kurset skal du lære om hvordan du skal håndtere en innflytting i Elhub. I tillegg vil du lære om hvordan du kan reversere innflyttingen hvis noen oppdager en feil. Dette er Per. Han skal flytte og ringer til Brakraft AS for å bestille strøm til sin nye leilighet. Hei og velkommen til Brakraft AS. Hva kan jeg hjelpe deg med? Hei, jeg skal flytte inn i en ny leilighet om en ukes tid og tenkte å bestille strøm fra dere. Jeg overtar leiligheten onsdag 23. mai. Så hyggelig. Da trenger jeg å vite hvor du skal flytte inn, og så trenger jeg fødselsnummeret ditt. For at Brakraft AS kan sende melding om innflytting til Elhub, må de først verifisere grunndata i målepunktet. Dette vil gi dem viktig informasjon, som for eksempel avregningsform i målepunktet, og om det er nødvendig med en ny avlesning. Så kan de registrere den nødvendige informasjonen om Per, inkludert fødselsnummer. Det er profilavregnet målepunkt i Pers nye leilighet. Brakraft AS må derfor sikre at det er registrert en måleravlesning i Elhub fra maks 3 måneder før innflyttingsdato. For timeavregnet målepunkt er det ikke nødvendig med måleravlesning. Jeg ser at det er lenge siden det ble tatt en måleravlesning her. Vi trenger en nyere. Har du mulighet til å sikre at det blir tatt en avlesning? Ja, det skal jeg ordne. Siden det ikke er en ny nok måleravlesning for målepunktet, må Brakraft AS vente med å sende meldingen om innflytting til det er registrert en ny måleravlesning i Elhub. Kraftleverandørene har tidsfrister for når de kan sende ulike meldinger til Elhub. Tidsfristene for profilavregnet målepunkt er gitt i virkedager. For timeavregnet er det gitt i kalenderdager, altså uten at man tar høyde for helger og helgedager. I vårt eksempel skal Per flytte inn onsdag 23. mai. Det er profilavregnet målepunkt i hans nye leilighet. Klikk på tekstene for å se hvilke tidsfrister som gjelder for melding om innflytting frem i tid. Siden Per har profilavregnet målepunkt, kan Brakraft AS sende melding om innflytting maksimum 6 virkedager før innflyttingsdatoen. Hvis Per melder at han skal flytte før tidsfristene, kan Brakraft AS fortsatt verifisere målepunktet, registrere den nødvendige informasjonen om Per og innhente måleravlesning. De kan sende meldingen minimum 3 virkedager før innflyttingsdatoen. Hvis Per har timeavregnet målepunkt, kan Brakraft AS sende melding om innflytting maksimum 4 kalenderdager og minimum 1 kalenderdag før innflyttingsdatoen. Hvis Per ringer inn etter dette, kan Brakraft AS likevel registrere endringene, men innflyttingsmeldingen blir liggende på vent hos dem frem til innflyttingsdatoen. Da vil den bli sendt som en melding om innflytting tilbake i tid. Hvis Per ikke skal flytte inn allikevel, eller Brakraft AS oppdager en feil ved informasjonen som er sendt til Elhub, kan de kansellere innflyttingen. De må da forholde seg til kanselleringsfristene i Elhub. For profilavregnet målepunkt er siste frist ved midnatt 3 virkedager før innflyttingsdatoen, og for timeavregnede målepunkt er siste frist ved midnatt 1 kalenderdag før innflyttingsdatoen. Ved en kansellering vil innflyttingen avbrytes før det er gjort noen endringer. Hvis noen oppdager feil etter at kanselleringsfristen er gått ut, må innflyttingen reverseres. Da settes målepunktet tilbake til slik det var før innflyttingen ble utført i Elhub. Hvis Pers leilighet for eksempel hadde vært del av et nytt boligfelt, kunne det være at målepunktet ikke var aktivert enda da han tok kontakt med Brakraft AS. Når en kraftleverandør sender melding om innflytting i et inaktivt målepunkt, vil nettselskapet informeres umiddelbart, slik at de kan aktivere målepunktet. Brakraft AS vil derfor ikke kunne kansellere innflyttingen. Meldingen blir lagt på vent i Elhub frem til nettselskapet registrerer målepunktet som aktivt. Hvis ikke målepunktet blir aktivert innen 14 virkedager, blir prosessen automatisk kansellert av Elhub. Dette er Elias. Han har flyttet inn i sin første leilighet. Han vet lite om nettselskaper og kraftleverandører, men han vet at han kan velge fritt mellom kraftleverandører. Han ringer Brakraft AS. Hei og velkommen til Brakraft AS. Hva kan jeg hjelpe deg med? Hei, jeg har nettopp flyttet og tenkte å bestille strøm fra dere. Så bra. Er det lenge siden du flyttet inn? Nei, jeg flyttet inn i går. Det er bra. Skal vi se.
Siden det mindre enn 30 virkedager siden han flyttet inn, kan Brakraft AS få kraftleveransen for hele perioden han har bodd I sin nye leilighet. Brakraft AS kan sende melding om innflytting tilbake I tid, og det vil være som om Elias har vært kunde hos dem I hele perioden. Hvis Elias hadde ventet mer enn 30 virkedager med å kontakte en kraftleverandør, ville melding fra Brakraft AS gitt Elias kraftleveranse fra den leveringspliktige kraftleverandøren. Brakraft AS måtte I tillegg ha sendt en melding om leverandørskifte med oppstart I henhold til fristene for det. Da måtte Elias betalt for kraft fra den leveringspliktige kraftleverandøren fra dagen han overtok leiligheten og frem til Brakraft AS overtok leveransen. For å sende melding om innflytting tilbake I tid må Brakraft AS verifisere grunndata I målepunktet og registrere den nødvendige informasjonen om Elias, inkludert fødselsnummer. Det profilavregnet målepunkt, må de også ha en måleravlesning som innenfor tidsfristen. Da trenger jeg bare en måleravlesning fra deg. Kan du gjøre det nå? Ja, det kan jeg, men jeg har en avlesning fra overtagelsen også. Kan du bruke den? Det går fint. Du kan sende den til oss eller til nettselskapet ditt. Det Fjellnett AS. For å sende melding om flytting til Elhub må Brakraft AS ha en måleravlesning som fra maksimum 3 måneder før innflyttingsdatoen. Innflyttingsdatoen I dette tilfellet 19. juli. Måleravlesningen kan være fra 3 måneder før denne datoen og frem til dagens dato. Siden innflyttingsdatoen tilbake I tid, vil meldingen om innflytting ha umiddelbar effekt, og du kan derfor ikke kansellere den. Hvis noen oppdager feil, må du reversere meldingen. Elhub informerer umiddelbart nettselskapet og kraftleverandøren. En eventuell tidligere sluttbruker blir flyttet ut automatisk. Vanligvis det kraftleverandører som håndterer innflyttinger, men sluttbrukere kan også melde om flytting til nettselskapet I sitt område. Dette skjer oftest hvis målepunktet helt nytt eller har vært inaktivt en stund, men også hvis sluttbrukeren ikke har bestemt seg for hvilken kraftleverandør han vil bruke. Fjellnett AS, du prater med Karin. Hei, jeg ringer fra produksjon AS. Vi har første dag på nytt kontor I dag, og vi har ikke noe strøm. Huff da. Ja, det skal jeg nok få hjelp deg med. Da trenger jeg bare litt informasjon først. Har du organisasjonsnummer rekkans? Når et nettselskap sender melding om innflytting, det de selv som må verifisere grunndata I målepunktet og registrere den nødvendige informasjonen om sluttbrukeren. Siden sluttbrukeren et selskap, må Fjellnett AS registrere organisasjonsnummeret. Jeg ser at målepunktet inaktivt. Jeg må først aktivere det, så kan jeg melde om innflytting. Ok, så bra. Dette målepunktet timeavregnet, så Karin trenger ikke å be Stian om en måleravlesning. Bare hyggelig. Men husk at jeg kan ikke ha valgt kraftleverandør ennå. Det bør jeg kan gjøre før det gått 30 virkedager, ellers blir strømmen dyrere enn hvis jeg kan ha en vanlig kontrakt. Du kan finne liste over kraftleverandører på hjemmesiden Konsess. Vi har jo en kraftleverandør fra før, kan vi bruke dem? Det kan jeg sikkert. De får beskjed om at jeg kan ha flyttet inn til en ny adresse, og så tar de noe kontakt med jeg kan. Når Fjellnett AS sender meldingen om oppstart I målepunktet, skjer endringene umiddelbart I Elhub. Du kan derfor ikke kansellere innflyttingsprosessen, men må reversere hvis noen oppdager feil. Hvis det en annen sluttbruker registrert I målepunktet, blir denne automatisk flyttet ut, og de involverte kraftleverandørene får automatisk melding om endringene fra Elhub. Hvis sluttbrukeren som skal flytte inn har en kraftleverandør I et annet målepunkt, vil denne automatisk få beskjed om innflyttingen. Fjellnett AS, du prater med Karin. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hei du. Vi meldte innflytting til dere for bare et par timer siden, men nå har vi oppdaget at vi så I feil sikringsskap. Vi så I nabofirma sitt, så ja, dere fikk feil informasjon om måleren. Da. Kan du hjelpe meg å rette opp I det, tror du? Det skal man nok få rydda opp I. Først vil jeg gjerne at du kikker på måleren til naboen hans. Hvis sluttbrukeren, nettselskapet eller kraftleverandøren oppdager at gjort en feil I en innflyttingsprosess og tidsfristen for kansellering gått ut, må innflyttingen reverseres for å rette opp I feilen. Stian meldte om innflytting til nettselskapet. Når de registrerer det I Elhub, skjer innflyttingen umiddelbart, og det ingen kanselleringsfrist. Nettselskapet må sende inn en reversering.
Hvis Stian hadde meldt innflyttingen til en kraftleverandør, ville kanselleringsfristene vært 3 virkedager før innflytting for profilavregnet målepunkt, og 1 kalenderdag for innflytting for timeavregnet målepunkt. Stian flytta en samme dag som feilen ble oppdaget, så kraftleverandøren ville heller ikke hatt mulighet til å kansellere innflyttingen, og måtte ha sendt inn en reversering. For å kunne reversere en innflytting må dette være den siste kontraktsendringen som ble foretatt i målepunktet. Det er heller ikke et hvilket som helst nettselskap eller kraftleverandør som kan reversere en innflytting. Markedsaktøren må selv ha gjennomført den siste innflyttingen for å kunne reversere den. Siden Stian meldte om innflyttingen til Fjellnett AS og de eier målepunktet, er det kun Fjellnett AS som kan reversere innflyttingen. Ok, da har jeg fått rettet opp i feilen. Ja, så bra. Hva gjør vi nå da? Nå må man bare få registrert en ny innflytting på rekken i det riktige målepunktet, og så er vi ferdige. Reversering er en automatisk prosess i Elhub og har umiddelbar effekt. Det går derfor ikke an å kansellere en reversering. Innflyttingen medførte at naboselskapet automatisk ble flyttet ut av målepunktet. I slike tilfeller vil en reversering sørge for at den tidligere sluttbrukeren automatisk blir flyttet tilbake. Elhub gir også beskjed om dette til kraftleverandøren deres etter kort tid. Prosessen skal ikke misbrukes til å håndtere angrefrist eller for å kvitte seg med dårlige betalere hvor oppstart allerede er fullført og forbruk er påløpt. Denne typen misbruk er brudd på Elhub brukeravtale og vil bli fulgt opp. Eventuell oppsigelse av kraftleveranse skal gjøres gjennom BRS NO202, opphør av kraftleveranse, uavhengig om det er på initiativ fra sluttbruker eller kraftleverandør. Per har kjøpt seg leilighet og kontakter kraftleverandøren Brakraft AS fordi han ønsker å få levert strøm av dem. Den nye leiligheten hans har profilavregnet målepunkt. Hva må kundeservice hos Brakraft AS gjøre før de kan sende melding om innflytting? Før du kan sende en melding om innflytting, må du verifisere grunndata i målepunktet og innhente den nødvendige informasjonen om sluttbrukeren Per, inkludert fødselsnummer. For profilavregnet målepunkt må det foreligge en avlesning som er nyere enn 3 måneder før innflyttingsdatoen. Dette er ikke nødvendig for timeavregnede målepunkt. Per ringer inn til Brakraft AS 5 virkedager før han skal flytte inn i sin nye leilighet. Målepunktet er profilavregnet. Kan Brakraft AS sende melding om innflytting til Elhub med en gang? Fem virkedager er innenfor tidsfristen. Melding om innflytting til profilavregnede målepunkt kan du sende inn maksimum 6 og minimum 3 virkedager før innflyttingsdatoen. For timeavregnet målepunkt er tidsfristene maksimum 4 og minimum 1 kalenderdag. Kraftleverandørene har ulike tidsfrister å forholde seg til når de melder innflytting til Elhub. Her er noen utsagn om innflytting. Avgjør om de er sanne eller usanne. Hvis Per ringer Brakraft AS 2 virkedager før innflyttingsdatoen, vil det ikke være mulig å få levert strøm fra den datoen. Fristen på 3 virkedager er utløpt. Han blir derfor uten strøm i noen dager. Den seneste fristen for å melde innflytting til profilavregnet målepunkt er 3 virkedager før innflyttingsdatoen. Hvis fristen har gått ut, vil meldingen bli holdt igjen hos Brakraft AS. Meldingen vil så bli sendt til Elhub på innflyttingsdagen som en melding om innflytting tilbake i tid. Fristen for timeavregnet målepunkt er 1 kalenderdag. Kjetil er registrert som sluttbruker i målepunktet Per skal flytte inn til, og han får strøm levert av Gamlekraft AS. Når Brakraft AS melder om innflytting av Per i målepunktet, vil Kjetil automatisk bli flyttet ut. Ved melding om innflytting vil Elhub automatisk flytte ut den som er registrert i målepunktet, og Gamlekraft AS vil bli informert om endringen. Det er kun nettselskapene som kan melde innflytting til inaktive målepunkt.
Kraftleverandører kan melde innflytting til inaktive målepunkt. Nettselskapet får umiddelbart beskjed om innflytting fra Elhub og aktiverer målepunktet før sluttbrukeren flytter inn. Elias flyttet inn en ny leilighet for 27 dager siden. Først nå ringer han til Brakraft AS for å bestille strøm. Kan Brakraft AS registrere Elias som sluttbruker hos seg fra da han flyttet inn? Etter 30 virkedager vil en sluttbruker måtte betale for strøm til den leveringspliktige kraftleverandøren frem til de velger en leverandør. Denne kraftleverandøren må foreta et leverandørskifte. Siden det ikke har gått 30 virkedager, kan Brakraft AS få kraftleveransen for hele perioden, fra innflyttingsdatoen og frem til i dag. Produksjon AS har flyttet inn I nye kontorer, men oppdager at de ikke har strøm. Stian ringer inn til nettselskapet Fjellnett AS for å få hjelp. Fjellnett AS aktiverer målepunktet, men hva må de forsikre seg om før de kan sende melding om innflytting? I slike situasjoner det nettselskapet som skal verifisere grunndata I målepunktet, registrere nødvendig sluttbrukerinformasjon og sikre en oppdatert måleravlesning I Elhub. Produksjon AS har meldt innflytting direkte til nettselskapet Fjellnett AS. Hva skjer hvis de ikke velger en kraftleverandør? Hvis produksjon AS velger kraftleverandør før det har gått 30 virkedager, kan denne overta leveransen fra innflyttingsdatoen. Velger de senere, må de betale til leveringspliktig kraftleverandør frem til den nye leverandøren får utført et leverandørskifte. En uke etter at han flyttet inn, oppdager Stian at han så I naboens sikringsskap da han meldte innflyttingen. Fjellnett AS har derfor meldt om innflytting til Elhub I feil målepunkt. Hvordan skal Fjellnett AS håndtere dette? Ta stilling til om de følgende utsagnene sanne eller usanne. Selv om det har gått cirka en uke siden innflyttingsdato, kan Fjellnett AS kansellere innflyttingen til naboens målepunkt og melde en ny innflytting til det riktige målepunktet. Stian meldte om flyttingen til et nettselskap. Innflyttingsprosessen Fjellnett AS utfører skjer umiddelbart I Elhub. Den kan derfor ikke kanselleres, men må reverseres. Hadde Stian meldt flytting til en kraftleverandør I stedet for et nettselskap, kunne kraftleverandøren ha kansellert innflyttingen. Kanselleringsfristen for innflytting utgår før innflyttingsdatoen. Siden det nå en uke siden, hadde heller ikke kraftleverandøren kunnet kansellere innflyttingen. Ved feil som dette må du derfor reversere innflyttingen. Det kun Fjellnett AS som kan reversere innflyttingen. Fjellnett AS foretok innflyttingen for Stian, og derfor de eneste som kan reversere innflyttingen. For å kunne reversere innflyttingen må det ikke ha vært noen senere kontraktsendringer I målepunktet. Hadde Stian meldt om flyttingen til en kraftleverandør, kunne et hvilket som helst nettselskap og en hvilken som helst kraftleverandør reversert innflyttingen. Så lenge det var siste kontraktsendringen I målepunktet. Det kun kraftleverandøren som utførte innflyttingen som kan reversere den. Etter at Fjellnett AS har reversert innflyttingen, tar det 3 virkedager før naboen flyttet tilbake. Begge de involverte kraftleverandørene får melding om endringene fra Elhub. En reversering en automatisk prosess I Elhub. Den skjer umiddelbart, og alle relevante parter vil bli informert om endringene innen kort tid.